Jeg heter Daniel. Jeg er sammen med Nora Emilie i dag. Og jeg har aldri møtt henne før, så i dag skal vi ha vår første Tinder-date. Mitt inntrykk av Nora er at hun virker ganske overlegen. Og har en veldig søt personlighet. Hun er ganske fnisatt. Tror det blir ganske morsomt å se henne i real life. Vi får se hvordan det går. Så klart, man kan jo aldri bestemme om følelser. Hallo. God dag. God dag. Hyggelig. Ja. Hva tenker du da du så meg nå? Jeg tenkte... Wow! Kikk på meg, og jeg kan se at han snakker sant. Taco, brus eller sex? Taco, kanskje? Enig. Bra. Men du lager taco? Ja, mamma lager god taco. Ja. Hun skal ha det. Dater du andre jenter nå? Nei. Ikke nå. Ikke for øyeblikket. Ikke for øyeblikket? Nei. Nei. Tror du han? Ja, jeg gjør det. Bra. Jeg er ikke sikker. Se på meg da. Dater du andre jenter nå? Nei. Skjønner du selv meg ned? Skjønner du? Det har ikke vært på en date siden. Gud, han vet hvor mange måneder. Har du kontakt med andre jenter nå? Definere kontakt. For eksempel, ligger du med andre jenter nå? Ikke nå. Du svelger ordene. Så for meg så snakker du ikke helt sant. Hva vil du si, hvor lenge siden? Tre uker siden. Jeg tror det er kortere. Tror du det er kortere? Mm. To og en halv uke. Greit. Vi skal ikke ta det lenger. Hvor mange har du ligget med? Å, herregud. Det er noe litt. Hva vil det si? Kanskje bygget 10. Hva tror du? Jeg tror det er mer enn 10. Tror du det? Mm. Ah, jeg trodde det var alt for masse. Men litt over 10, kanskje. Ok. Ja. Mm. Mellom 10 og 15? Kanskje det, ja. Ja, vi sier det. Ok. Ja, vi sier det. Er jeg en fyr du kunne lugge med? Ja. Ser på meg. Hva tror du? Kleint om det er nei. Men... Sitt med svaret.